Velkommen til Olivias og Kjellis sin spørrebunke. Nei, det ikke. Det ikke spørrebunke som jeg har. Ok. Der begynner jeg. Ok, Olivia sier det bare. Ok, ja, ja. Velkommen til Olivia og Kjellis sin lek. I dag er vi ute. Yes. I dag skal dere ute i naturen. Hvis dere er ute i naturen, så skal dere ut og finne ting. Hvem i familien er best til å finne tingene? Er det mamma, pappa, søster, bror? Eller er det bare bror eller søster og mamma og pappa? Det kommer an på hvor mange der er i familien. Men gjør dere klare, for dette blir kult! Den første tingen vi skal finne er blader. Løp og finn blader. Det ligger nok i vannet. Nei. Det henger nok på trærne kanskje, eller på bakken. Løp og finn blader. Klar og ferdig, gå! Å, ser de løper nå? Oi, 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 oi. Og mens jeg da rett og slett, mens de går og leter, så tror jeg mamma og pappa må trykke på. Da tror jeg vi er klare for runde to. Hva skal de finne nå for noe? Hm? Kongler, så det! Pappaen, jeg skriver litt stygt. Hun er mye flinkere. Men jeg skriver kongler. Så ut og finn kongler! Ute? De er jo ute allerede. Men gå og finn kongler! Lykke til! Heia, heia! Hvem vinner? Mamma eller pappa? Eller bror eller søster? Oi, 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 hvem tror du vinner? Nei, barna. Du har skikkelig tro på barna i dag. Ja. Så bra. Ja, men det er bra. Der er det en som har funnet én kongle, og der er en som har funnet to kongler. Jeg trenger ikke to kongler. Ja, men da kjører vi på. Da tror jeg de har funnet blader og kongler. Hvis ikke, så må pappaen finne dette her for dem. Hva skal vi si? Nå skal jeg finne noe som er tungt. Eller kan være tungt, det kan være lett. Men det finnes ute i skauen, og det er en stein. Der må finne stein. Løp og finn stein. En stein, eller? En stor stein. Hva tror du? Tror du at de finner store steiner? Kanskje de... Fordi at det blir kanskje litt vanskelig å være på. Ja, det gjør det. Men kan vi bare bestille en heisekran? Det tror jeg litt. Ja, det ble litt dyrt, så jeg tror ikke de gjør det. Nei, men da... Å, der har jeg vunnet! Der var det han som vant denne konkurransen her. Så bare, gratulerer! Jeg sender 2,5 millioner kroner til deg. Det gjør jeg i dette øyeblikk. Jeg trykker på kanfilm vips. Ja, vips. Bare si vips. Vips. Da vipser jeg 2,5 millioner. Ding! Men det snakker om... Her har... Jo, der har... Vet hva det står der. Det var så vidt jeg greide å lese det selv. Men det står bark. Kan jeg finne noen bark? Det henger nok på trærne, eller rundt et tre. Gå og finn bark! Lykke til! Eller på et tre som har ramlet. Eller på et tre som har ramlet, ja. Nydelig, nydelig. Her fikk jeg et godt tips fra Olivia, som går i 3. klasse. Hun skal bli barne-tv-dame når hun blir stor. Det skal hun ikke. Ok, men da har de funnet bark, jo. De har funnet blader. De har funnet kongler, de har funnet stein, bark, og så hva trenger blomster for å gro? Ikke bare vann, men de trenger jord. Kan dere gå og finne litt jord? Hva ser du løper nå? Kanskje jorda er rett, sier de. Kanskje de sitter i jorda, Olivia. Da blir det skittende. Ok, der har de jamme funnet litt jord. Det ser ut som det er 1-1 i hele familien. Alle har funnet det de skal finne. Gratulerer! De som er litt uheldige i den plenen, får det gjerne på plenen. Men, hva med å finne noe? Mose! Mose skulle vi finne! Mose, gå og finn mose! Lykke til! Se, oi, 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 de løper som var det. Det er noe som har snublet. Nei, oi, nei, oi, nei. Uffa meg. Ja, ja, ja. Sånn kan det gå. Må gi deg plaster, for nå gir vi plaster til deg. Må gi deg. Her, bra.
noe som er fint på plenen. Når det nærmer seg våren og sommeren, noe som er grønt, kan det greie å finne noe gress. Og tror du de finner noe gress der det er nå? Ja. Dere kan finne gressstrå også da, hvis det blir litt vanskelig nå. Vi heier på dere, løp alt dere kan, og hvis mamma eller pappa trykker på pause, så er det alle glitrende. Ja, nydelig. Det er bra, nå har dere funnet gress. Ok, nå kommer det du sa i sted. Nå skal de greie å finne... Insekter! Insekter! Greier de å finne insekter? Selv om det kanskje er litt kaldt på natten, så kan det jo være til å finne noen insekter. Lykke til! Oi, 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 jeg tror mamma eller pappa eller... Hvem vinner, tror du, her? Spørte du om det? Ja, det gjorde jeg, men hvem tror du vinner nå? Tror du fremdeles, barna? Ja. Ja, og du har god tro på barna. Det er bra jobba, Olivia. Nå har de vunnet lille Petter Edderkopp som klatret på min hatt. Så begynte det å regne og Petter ned han datt. Så kom... Ja da, jeg skal ikke synge den her. Jeg er ikke noe sangfull, men vi kan... Den siste tingen jeg skal finne nå, det er en... Pinne. En pinne! Det blir det avgjørende. Får vi se hvem som er best til å finne ting i naturen? Av mamma eller pappa eller dere barn? Oi, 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 og se på den. Ja, det der tenkte jeg, ta med et helt tre. Det holder med en pinne. Jeg tror de har hentet et helt tre der borte. Tydeligvis. Ja, tydeligvis. Ja, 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 men det er fint med det. Men, da er tiden ute. De som har funnet blader rekker opp hånda. Ja, dere som har funnet kongler, dere hopper opp og ned, ja, de har funnet kongler. Dere som har funnet stein, dere roper heia start. Dere som har funnet bark, dere lager en barkbåt. Dere som har funnet jord, lager risgrøt av jord. Og så pinnen. Bruker dere til å røre med. Ja vel, det var mye tøys og tull, men lykke til med konkurransene, og gratulerer til de som vant. Vi sier ha det til dere. Ha det!